Finalisten på 50 bryst i vannet. Her er det å time rytmen, komme hurtig inn i rytmen, time vending, undervannstart, oppgang og innstart. Katarina Stiberg som har den norske rekorden på 30-18, satt tilbake i 2009. Og det er Henriette Brekke som viste suverene brystene på Mettisabett i går, sammen med Katarina. Her er det innslaget som avgjør, og det er Katarina Stiberg som står først inn fra Bjerkvik 31-30.